Jeg skal her vise hvordan jeg kan bruke PowerPoint og Office Mix for å gjøre et skjermopptak av hva jeg kan gjøre i andre programmer enn PowerPoint. Jeg starter med i PowerPoint og har en blank PowerPoint-presentasjon og går på menyen Mix her oppe. Når jeg er inne på Mix-menyen, så velger jeg Screen Recording. Da vil PowerPoint minimere seg og vil få en rød stippelig linje som viser hva han vil ta opptak av. Hvis jeg vil velge et annet område det han foreslår, så kan jeg trykke på den knappen der, og da vil muspekeren min bli et svart kryss, og så lager jeg en ny ramme, bare ved å holde inn i muspekeren og dra det utover. Og alt det som er innenfor den røde stippelige linja, vil nå bli med i videoen. Jeg passer på at lyd er grå, det betyr at han gjør opptak av stemmen min mens jeg spiller inn video, og at spillinnpeker er også grå, det betyr at musepekeren vises på videoen. Når jeg er klar, så trykker jeg spill inn. Nå teller han ned fra 3, og så vil han starte videoopptaket. Her starter videoopptaket, og da kan jeg da begynne å forklare det jeg vil om den siden eller det programmet jeg vil bruke. I dette eksempelet så er det en av de sidene som vi bruker i forbindelse med opplæring av lærere i ADK. Og når jeg har sagt alt jeg har lyst til å si om den siden her, og vise de tingene som jeg synes er relevant, så tar muspekeren rett opp, og nesten sånn peker over skjermen, og da får jeg muligheten til å pause eller stoppe videoen. Og nå stopper jeg bare videoen. Og da hopper vi tilbake til PowerPoint. Nå er vi inne i PowerPoint, og her kan vi enkelt lagre den videoen vi har laget nå. Vi kan også forhåndsvise den ved å trykke spille av. Start videoopptaket. Her starter videoopptaket. Men for å lagre den så høyreklikker jeg på videoen, og så velger jeg lagre medie som. Og her foreslår jeg at den skal hete Medie 4, for jeg laget en annen video tidligere, som heter Medie 3. Men jeg kan også kalle den noe annet, slik at den har et fornuftig navn. Og jeg passer på at den blir lagret i en mappe, så jeg vet at jeg finner tilbake den. Trykker lagre. Og da er den videoen her lagret. Hvis jeg nå åpner filutforskeren min, så der ligger video 3 som jeg laget for litt siden, og her er medie 4, den siste videoen. Hvis jeg dobbeltklikker på den, så kan jeg se at videoen faktisk virker som forventet. Hvis jeg ønsker å gjøre ytterligere redigering av videoen, så kan jeg bruke Microsoft Movie Maker, eller hvis jeg har en Mac, så iMovie, eller et annet videoredigeringsprogram. Så enkelt er det å bruke Office Mix og PowerPoint til å lage en video.